Så hvis du går på Teams da til denne gruppa programmering 8-10, så ser du at jeg har lagt inn et par innlegg der i morges. Der er en presentasjon som viser noen videoer fra, som man hadde lagd til forrige gang, om hvordan man kan lage det spillet fra starten av. Og inni de fleste av lystbildene så finner du en video fra YouTube som forklarer ting. Ok, jeg har lagd noen videoer for å vise hvordan man kan jobbe med å lage. Sånn, så hvert lystbild utover så vil du finne en ny video. Jeg har også lagt så lukker den her, da må du trykke på lukk der oppe. Så har jeg også, eller kommer til å legge ut en kobling til de videoene på YouTube, som spilleliste. Men jeg har også lagt ut alle filene som jeg har brukt når jeg lagde det spillet selv. Så hvis du går på filer der, og går inn i undervisningsmateriell, så vil du finne en mappa som heter Thunkable X Space Invaders. Og inni den så finner du Space Invaders. Du kan for så vidt laste ned hele den mappa, hvis du vil. Hvis du trykker på last ned der, så blir den lastet ned til datamaskinen. Du ser at den kaller det for Space Invaders Ship. Så den pakker det først, og så laste den her. Og det er jo en del større enn. Hvis det er litt over en megabyte, så hvis du går der, så går du på vis i mappe. Det visste jeg sikkert på videoen. Så skal du få opp trykk tilbake, og sånn. Så har du denne Space Invaders Ship her, og hvis du høyreklikker og trykker på pakke ut til alle, så vil den bli pakket ut på din maskin, men jeg har et annet pakkeprogram som heter 7-Zip. Så jeg går opp til det, og så trykker jeg på pakke ut til Space Invaders. Av en eller annen grunn så går alt veldig tregt her. Så da skal du få en mappa som, ikke den SIP-mappa, men en annen mappa som heter Space Invaders. Så inni den så finner du en presentasjon om Space Invaders. Den kan du også åpne på Teams, det er kanskje enklest her. Men du finner også en mappa som heter Bilder og Lyd. Og inni den så er det en mappa som heter Bilder, som inneholder bilder til spillet, og en mappa som heter Lyd, som inneholder originallyder til Space Invaders. Og noen av dem har jeg brukt i spillet som jeg viser programmeringen for på YouTube. Så de mest interessante, de ligger jo inne i bilder der, i første omgang. Så det vi skal gjøre da, du har pakket det der ut og vet hvor det er på maskinen din, skal vi bruke bilder derifra når vi lager de tingene som vi skal, som vi trenger for å liksom begynne programmeringen, sånn at det her som jeg snakker om nå blir mer synkronisert med det du finner i den presentasjonen på Teams og de videoene som er på YouTube. Så det ser vi litt på i neste video. Så det du må gjøre da, det er å laste ned den der bilder og lyd mappa og pakke den ut sånn at du har den på en plass på datamaskinen som du, at du vet hvor den er. Så ser vi videre på programmeringen i neste video.